Hei, velkommen til ukens nyhetsbrev. I dette nyhetsbrevet så har jeg lyst til å snakke litt rundt begrepet selvforsvar. De fleste definerer selvforsvar som et forsvar mot et fysisk angrep, og det er det jeg vil snakke litt om i dag. Et fysisk angrep vil være en stresssituasjon. Det vil gjøre noe med kroppen min, jeg får en fysiologisk reaksjon. Dette er grunnen til at binyremargen vil pumpe ut adrenalin, som gjør at jeg blant annet vil kun kunne opptre grovmotorisk i bevegelsene mine. Tankesettet mitt vil også endres. Så hvordan kan da trening i sal være en hjelp i å faktisk lære deg å forsvare deg? Jo, når vi trener fysisk og blir fysisk slitne, så er det kanskje tilnærmet det nærmeste vi kommer en stresssituasjon. Også ved å gjøre en del bevegelser gang etter gang, så vil det bli en del av det grovmotoriske repertoaret vårt. Men så er det veldig viktig, det er selve bevisstgjøringen min. Jeg må ha visualisert en del situasjoner, det vil gjøre meg mer rustet til antageligvis møte de dersom de kommer. Men hvis vi tror at alene isolert, den treningen vi gjør i en sal, kontrollert med vennene våre, vil gjøre oss egnet til å forsvare oss mot et angrep, så tror jeg vi har en falsk illusjon. Man er nødt til å bevisstgjøre seg det og prøve å se koblingen mellom de klassiske og de taktiske bevegelsene. Så tenk litt rundt det, spør instruktøren deres, så kan du dra mer nytte av selve treningen hvis du ønsker å tenke praktisk selvforsvar, og det er en av grunnene til at du trener. Så skal man heller ikke se bort ifra at selvforsvar handler også om selvtillit, og ved fysisk fostring, god trening, så får vi en rakere holdning, vi får en bedre selvfølelse, noe som kan være veldig preventivt selvforsvar. Så kjør på, hard trening, så ses vi på matta. Tusen takk for meg.